Hallo folkens, dere lurer kanskje på hvorfor jeg sitter i et så rødt lys. Jo, det skal jeg fortelle dere, fordi i dag skal jeg endelig legge ut to ganske fine imposterrunder, vil jeg innrømme å si, hvor jeg er sammen med mine to senpais, Among Us senpais, både Dennis og Randulle. Ok. Her kan bli veldig spennende. Ok. Først så går jeg og later som at jeg gjør litt her. Randulle går nedover. Kanskje jeg skal bli med? Nei. Nå kanskje jeg messer meg ut. Hvis Sindre så det, at jeg gikk ifra den med en gang, så kan det hende at jeg blitt lurt. Eller så kan det hende at han skjønner at det meg. Jeg må late som at jeg tømmer den her. Lalala. Jeg burde egentlig drepe Sindre nå. Ganske fort, egentlig. Hva er det du gjør for noe, Malin? Jeg vil bare gå med deg, herregud, slapp av deg. men du driver og lager sånne der, sånne knivklinkelyder, og så driver du og visker at du skal drepe meg. Skjøpt. Nei, supersøs Amalien, pad eller ei. Nei, hva faen er det? Ja. Jeg har alltid ned på fem en Malin først. Så. Yes, da får jeg til plagg. Jeg skipper sånn at jeg ikke deranker her. Det er hevn for at du lurte meg. Glemme folk, ass. Ok, et gratis kill der, det er fint. Ok, Randulle går ned. Hvis jeg går bort hit nå, og går... Og sjekke litt i security. Kanskje det kommer noen til security, og så kan jeg... Ole. Ole står utenfor. Ole kommer inn. Kanskje jeg ikke skal dra på han helt ennå. Nei, jeg tror ikke jeg drar på han helt ennå. Han forstår det. Da kanskje han tror at det ikke er meg, for jeg kunne ha drept han for lenge siden. What? Vent nå litt. Victor, du sto og så det her. Nei, eller jeg gikk akkurat ifra, ifra security, så... Dennis forlot nettopp bildet. Sindre sprang litt før. Nei. Dette her må enten være Sara. Sara også. Sara var på den siden. Baiba løp akkurat inn på den siden. Bye-bye holdt seg. Ja, med mindre han har ventet, men... For jeg så Dennis i livet på sånn ish 10 sekunder siden. Jeg liker er Shields. Rett over Shields, på en måte. Ja. I gangen, liksom. Men, kan jeg bare si en ting først, at da jeg tok emergency da, så visste ikke jeg at det ikke var noen som hadde drept. Men det faktum at det ikke var noen drept, det gjør at jeg faktisk tror at Malin var riktig. Fordi hun bare fulgte så innmari etter meg. Jeg løp inn i admin igjen. Gjorde han det, Randulle? Jeg så at Bayer kom inn i admin igjen. Ja, det så jeg også. Jeg så ikke noe Sindre. Men hvor er du, Randulle? Akkurat nå så er jeg nede til med søpla. Eller bosse, sånn som Sindre ville sagt. Bosse. Jeg skippet den. Men er du det, Randulle? For jeg står jo så med søpla. Hvis jeg dør jo, kan... Men det er jo det med serveren også, Sara i sted. Fordi jeg gikk ut av admin, og så gikk jeg rett ned dit. Ok, ja. Men like lov med Shields? Ja. Da kan det jo være Sander da, som har... Nei, det er mer sannsynlig at det er deg, Sindre, for du kom ikke inn i admin. Nei, for to sekunder siden den kameravinkelen der, så det her er... Hva skjønner du på Kems da? Hæ? Hva skjønner du på Kems, Ole? Jo, det er det jeg sier. Tror ikke du at jeg gikk inn i admin da? Oi! Det er de rankene som var mange, ass. Jeg tror det er Sander og Victor. Ok, nå går jeg med Ole. Mulig at han nå begynner å få snerten på meg. La det som jeg går hit. Bye-bye her. La-la-la. Di-di-di. Jeg gjør den der bip-bop-bop-bop-bop. Fører den greia bort der. Jeg kjemper... Ok, det er ingen som er... Multikuru. Her er Ole igjen. Jeg føler at Ole følger etter meg. La det som jeg står her. Kanskje Ole kommer igjen. Hvis du følger etter meg nå, Ole, så skal jeg drepe deg.
Åh, oh, der får du lært. Ikke følg etter meg, Ole, ok? Oh, Randule, spring der. Har du drept noen, Randule? Sander? Nei, virker ikke sånn. Da later jeg som at jeg står på cams. Helt uskyldig. Jeg detektiv, vet dere. Så jeg bare kikker litt på cams. Skjer ikke så mye her. Åh! Oh. Nei. Ingen som har funnet Ole ennå, eller? Ok, da går jeg bort ifra cams, for det var ingenting som skjedde. Det var så kjedelig på cams, og nå kan jeg snart ut og drepe igjen. Der kan jeg drepe igjen. Er det Dulle? Ja, jeg tar Sara. Ja. jeg sa det, men har du drept meg der? Ja, jeg sa det. Hvis han til Ole følger etter noe, så skal jeg drepe den. Nå må jeg få det bra. Kom igjen. Dere. Ok, hvordan skal jeg gjøre det her nå da? Dennis. Ok, Nav. Ok. Går jeg og gjør weapons, later jeg som. Det var deilig å ta Randule i starten. Han er ganske god, så jeg måtte bare kvitte meg med han. Han er borte. Deilig. Sorry, Randule. I love you, Sander. Så går jeg hit. Ligger på cams. On the cams. På cams. Og Randule svar på cams, da. Ja. Jeg så du var på ganske mye. Agge, vi var borte på høyresiden i hvert fall. Eller, ja, både Agnete og Malin kom fra høyresiden. Ja. Og så var jeg i admin med Multiguru nå. Ja. Sara var også på høyresiden. Bye-bye hadde drivet og bare sosa rundt og ikke gjort en dritt. Han var på elektrikål når jeg gikk ut. Så, men jeg gikk ut, Sindre gikk først, for vi var tre der. Og Bye-bye var sist. Så det kan være Sindre som self-reporter. Det kan, bye-bye, kan også ha ventet. Det er den informasjonen jeg har. Vi kan jo bare stemme han ut av mye. Nå er jeg. Men jeg har ikke sett en dritt. Han har så fint antrykk, så jeg tror ja, hallo? Hallo? Hei. Ja, nei, jeg har bare telefon. Men nå, jeg har bare gått rundt og gjort oppgaver. Jeg vet ikke en dritt. Men det... Du har ikke gjort en oppgave? Du bare... Jo, han har gjort O2 med meg, men jeg vet ikke hva. Ja, nå gjorde jeg tre oppgaver i elektrikken. Jeg kåla det nå i første runden, at det med telefon, det her er play fra Jonas. Hva det er? Det er helt greit. Jeg gikk etter Sindre og før Bye Bye. Jeg tror det er Ole, for det er når jeg så Bye Bye... Jeg så bare på bensin storage, og da kom du fra venstre siden, Ole. Men jeg har ikke vært på venstre siden engang. Jeg har vært du kom i... fra den retten? Nei, jeg har vært i electrical og gjort en task, okay. Og så har jeg ikke vært i nærheten. Ole var på nav nå, når jeg var der nå, så han var helt på høyre siden. Når jeg gikk inn i navigation. Fordi jeg tror det er bye-bye. Ja, det er greit. Det er litt dumt, fordi det er ikke det, men... Har jeg gjort noe som gjør at det ser ut som at det er meg? Nei, det er Ole sa. Jeg tror ikke det er meg, jeg tror det er self-report, egentlig. Ja, det kan godt være self-report også. Nei, det er ikke self-report. Men det er litt søst av Sindre og du skulle... Ja, han kom jo fra venstre siden. Han kom jo fra venstre siden. Ja, og en følelse på at det ikke er meg. Nei, men Jonas... Ok, enter borte. Hva er det? Nå har jeg ikke vært på electrical. Nå får jeg også være sammen på electrical, og så skal jeg gjøre denne tingsen her. Dukk, dukk, dukk. Ok, jeg drap ikke Sara her. Åh nei, jeg gikk før. Åh nei, det er sant. Åh nei, nå har jeg gjort det. Nå har jeg gjort det. Jeg skulle ikke ha gjort det der.
Ok, det er sabotasje. Springer jeg her. Later som at jeg skal hjelpe til å fikse det her, som er selv sabotasje. Ok, greit. Downloader jeg her. Vent det her. Hei, ja. Hola. Oi, nei. Hola. Jeg fant Marlin øverst i reaktor. Sara er også det, da. Ja. Jeg var på Kems. Du så meg på Kems den i starten. Og før da var jeg reaktor. Gikk, og så gikk jeg ned etterpå til Kems. Ja, men før reaktor gikk, så var Ole i admin. Men yes. Du fikset ikke reaktor i admin. Eller, nei, jeg fiksa på Otto. Jeg fiksa i admin. For du var i admin når alle man gikk, og du fikste ikke den i admin, du løp heller opp til O2. Hvorfor ja. Det? Rett og slett for at jeg glemte meg av. Jeg tenkte ikke på at jeg kunne fikse den i admin. Og nå kommer jeg tilbake. Men er det noe som har sett Sara? Så slår du upper engine, og så løper du rett ned reporter. Sara var på O2-rommet, der jeg trukket inn alarmen. Der så hun sist. Jeg står på camps. Jeg, som sagt, jeg var i reaktor. Var med Sindre, og så gikk jeg ned til Koms. Men var det ikke... Jeg stod på Kems, og så så jeg at Ole... Jeg gikk forbi Sindre. På vei ut. Ole... Kom... Ja. Mot Kems, fra kafeteria. Så jeg gikk ut av Kems, for jeg trodde det var Ole. Og Malin er veldig merkelig, fordi jeg så ikke at hun kom noen vei fra noe sted, så hun gikk aldri og fiksa O2 da, antagelig. Og sto bare og gjorde... Simon Says, for eksempel, i reaktorrommet. Ole var den eneste som kom til venstre siden når jeg stod på camps. Jeg gikk rett ut av camps, inn i electrical, så ble det reportet. Så jeg tror det er self-report. Det er feil. Det men det som er her, det er at noen kan jo vente inn i reaktor. Du trenger ikke å sette noen gå ifra og telle reaktoren. Ja, men jeg hadde fortsatt sett at de hadde gått ned i lower error eller upper engine. Viktig, altså, jeg tror at Dennis er alt for stille til at han nei, jeg driver jo og snakker jo. Dessuten så var jeg veldig hard på hvis du tok på Agnete forsvarer Ole, men jeg blir enig med nei, jeg forsvarer ikke Ole det hele tatt. Jeg hadde egentlig tenkt å stemme han. Hvorfor kaster du det da? Jeg stemte Victor. Hvorfor stemte du meg? Jeg var jo ikke engang på venstre siden. Åh, Dr. Fail! Men du har ikke sagt noe. Nei, men jeg rekker jo til alle bobler jo. Jeg faller Victor. Nå må Sindre dø. Hvor lenge teori du har der, Martin? Det var det, folkens. Mine to wins som imposter sammen med gutta mine. Hvis dere vil ha mer Among Us-videoer, så sleng en like, så kanskje jeg lager mer. Men det er jo så sykt mange som lager liksom, Among Us-videoer, så jeg har liksom ikke giddet å lage så mye. Men hvis dere absolutt vil, så skal jeg jo så klart gjøre det. Ok, snakkes!